Goddag. Velkommen hjem til del 2 i denne serien om den profetiske tjeneste. Så vi er nødt til at tale lidt grundigt dette med den profetiske tjeneste, siden det er en tjeneste som i dag stort set ikke fungerer i nogen menigheder. Derfor er vi nødt til at gå lidt til grunds i dette. Og det som er jo saken, det er jo det at der står jo det at der skal komme mange falske profeter og føre folket vil. Om det var muligt. For det så kender vi, det er ikke sikkert at jeg får tid til at sige alle pladser hvor det står henne. Men det som kendetegner den profetiske tjenesten, det er det at alle kristne må forstå hvad som er kendetegnet på en sand profetisk tjeneste eller en falsk profet. Fordi at menighetene, de mener at jeg er en falsk profet. Og det tænkte jeg og håber at vi skulle finde ud af her. Er jeg en falsk profet, eller er jeg ikke det? Det kunne have været moro at du finder ud af det, sådan at det ikke du trænger at være ret på, at jeg skal føre det vil. Fordi at i Bibelen står der, at der skal komme mange og føre de kristne vil. Det siger både Jesus og det siger Paulus og. Og så følger at mange skal blive ført vild i menigheden, så kalder Paulus det også for det store frafaldet. Og det er ikke bare menigheder, men det er også ellers i samfundet, så snur hele folket ryggen til Gud, og så bliver det jo med i frafaldet. Både verden og menigheden er inde i betegnelsen i det store frafaldet. Derfor så er det nok så vigtigt, at vi får lidt klarhed i dette. For at se på den profetiske tjeneste, skal vi begynde med Jesus og den tjenesten han havde. For hvis Jesus er en sand profet, så må vi se, hvordan han egentlig handler den tjenesten. Vi må se, hvordan han gjorde det, og hvad slags reaktioner der blev, og det hele. Så jeg kan altid sige det, at jeg kan godt sige, som Roger Larsen sa en gang. Når han begyndte sin tjeneste, så begyndte ikke han at evangelisere. Han begyndte ikke at præke, han begyndte ikke at gøre nogen ting med, altså i menigheden. Han sagde selv, at når han begyndte sin tjeneste, så begyndte han ikke at præke, holde tale. Han sagde, at han begyndte med, og på svensk kunne det hedde, han åbnede alt. Han åbnede ild. Så profettjenesten, den tænder ild. Det er den ilden, som skal brænde i vores hjerter. Det er den sande profettjenesten. Og Jesus, han tændte ild i mange. Og vi ser det, at når Jesus begyndte sin tjeneste, så var han oppe i Kapernaum, i synagogen deroppe. Og der læste han fra Jesajas-rullene, og da sa han det, at det som står i Jesajas-rullene, det er om mig. Det er jeg som er den profeten, som de gamle profeterne har profeteret om. Og da står der, i det øjeblik han sa det, så blev alle øjnes rettet mod ham. Det betyder, at skepsisen begyndte at stige kraftigt. Man begyndte at blive skeptisk. Skepsisen begyndte at føre til en lidt sådan aggressive spørgsmål. Wow, det begyndte at bjeffe lidt. Og efter hvert så udviklede det sig til at blive sinnet. De blev sint og sagde, hvem tror du er? Vi kender jo både din far og din mor og alle dine søsken. De kender vi, de er jo her. Så hvad i al verden er det du går rundt og tror du er? Hvem tror du er? Du kender dem. Hvem tror du er? Og når de havde holdt på at hisse sig selv op i sinne, så når mødet var slut, så står det, at de ville skyve ud over klippen og tage livet. Så det er fint. Det er gode kristne. Alle fine kristne, som vil tage livet af profeten. Så vi ser, at når Jesus begyndte sin tjeneste, så begyndte folk at få høre ting, de ikke havde hørt før. De begyndte at få saker og ting sat i fra vinkler,
som de aldrig havde tænkt sig engang. For når Jesus havde holdt på i stund med sin tjeneste, så kom til og med disciplene til fariserne og de skriftlærde og synagogeforstanderne og præstene og ypperste præstene. De som satt og hørte på Jesus, de gikk tilbake til deg, til det religiøse regiment, og så sier de, ja, men aldri i Israels historie noen gang har noen talt som denne mannen her. Altså, han talte ikke som prestene gjorde, ikke som predikantene gjorde, ikke som pastoren gjorde, eller forstanderen gjorde. Men han talte som en som hadde makt og myndighet. Ikke fysisk jordisk makt. Men han rådet i åndeverden. Skal du legge merke til? Jesus rådet i åndeverden. Han så inn i åndeverden. Han var en seer, akkurat som det står i Gamle Testamentet. Han så inn i åndeverden. Han kunne se hva som bodde i et menneske. Det står i Bibelen. Han så hva som bodde i et menneske. Det kom jo klart fram også i den fortellingen om hun som ble grepet i hor. Så skrev han noe i sanden, så viste han de deres synd. Så måtte alle gå sluk øra igjen. Han satte de på plass, og han viste himmelens rik, hvordan det består. For himmelens rike, det består ikke kritikk av synd. Men det består i å rettesette. Det er veldig viktig. Så Gud kan ikke gi en profetisk tjeneste til hvem som helst. For den første kvalifikasjonen for at du kan få en profetisk tjeneste, det er det at de øynene du får som ser andres feil, det må ikke brukes til kritikk. Og da kan ikke Gud bruke det. For det er nok av folk som kan kritisere. Hele verden er full av kritikere. Så han kan ikke bruke det. Han kan ikke bruke sånne folk for å si det rett ut. Men det er for i rettesettelse å prøve å formane og vise hva som egentlig er himmelens rik. Sånn som Jesus sa, også som han var profet og lærer, han gikk opp på bergprekenen, og så underviste han også der. Men den undervisningen, den var full av profetisk åpenbar. For ingen hadde hørt slik en undervisning som han hadde i sine bergprekene. Det var en profet og lærer. Posisjon som han hadde det. Så det som jeg vil frem til, det er det at når Jesus hadde sin tjeneste, så er det også en ting du skal legge merke til som følger den profetiske tjenesten. Det ble diskusjon om hvem han var. Skikkelig. Hvem er han? Nummer to, det ble baluba og spektakel og bråk og meningsutvekslinger og påstander. Det kom alltid sammen, det kom. Det ble mye liv og røve rundt han, alle ble der han gikk. Det var alltid noe som foregikk. Det er tegnet på en sann profet. Bare se på Jesus sin tjeneste, så ser du en sann profet. Kan du gå hjem og lese og studere hele Bibelen? Hele hans virke, det var som profet og lærer, som han opererte i. Men jeg kan godt nå si om de falske profetene, hvordan de opererer. Fordi at en falsk profet, han sier aldri noe som ikke klør i øret. Han sier aldri noe som lager noe kontrovers. Jeg sier alltid, en falsk profet, han prøver å dysse menigheten i søvn. Og så har han medisinflasker, som han bruker til medisin, som en sovetablett. Og det er at han snakker ikke sant. Det er ikke sant det han sier. Det kan høres nesten ut som det er helt sant. Og man kan liksom ikke høre at, men dette hørtes jo så fint ut. Dette hørtes jo så riktig ut. Men så kjenner du etter ånden i det. Hva er ånden i det som kommer? For Jesus sier at når dere forkynner, dere som er sanne profeter, da skal den hellige ånd komme og stadfeste det. Og ikke bare den hellige ånd skal komme og stadfeste det, som blir sagt, men den hellige ånd skal også komme og overbevise om synd,
retfærdighed og dom. Så når den sande profeten går frem, så virker han i Guds kraft. Når den falske profeten holder på, så virker han i egen kraft. Og du kjenner at det ikke er Guds kraft i det. Han henter det fra sitt eget bryst. Den falske profeten henter det fra sitt eget bryst, sin eget hode, og hva han har lest, og hva han har hørt, kommer ut fra menneskene. Og så setter han det sammen inn i sitt eget hode, og så bringer han det ut til folk. Og åndelig sett så kan jeg si det at det var den samme åndelige maten som Eva og Adam spiste i paradiset. Det var et tegn på den åndelige maten som de spiste der, som var hentet fra kunnskapens tre. Og som man tar ut fra kunnskap. Man har lest Bibelen 10 ganger, man har hørt på hundrevis av taler, og så har man fått en forståelse, og så går man inn i en menighet, og så sitter man der og prater i vei om det man kunne ut fra kunnskapens tre. Men det gjør ikke en sann Herrens profet. Han opererer ikke fra kunnskapens tre. Han opererer ifra livets kilde. Det er ånd. Han kommer med ånd. Han tar ned ånden. En sann profet, han bringer ned en profetånd. Bibelen taler om en profetånd. Det vil si den type hellig ånd som tjener den profetiske tjenesten. Det visste du kanskje heller ikke, men nå har du fått greie på det. At profetene har profeter. Det har ikke pastoren din. Det har ikke presten din. Det har ikke forstanderen din. Fordi Gud sier at det er slik jeg vil ha det. For Gud satte i menigheten noen til apostler og profeter, hyrder, lærer, evangelister. Gud satte inn tjenestegavene i menigheten. Og hvis menigheten vil ha alle tjenester unntatt den profetiske tjenesten, da spør jeg deg, er det som Gud vil ha det? Er ikke så Gud så nøye om profettjenesten er der eller ikke? Da kan vi jo si det at hvis det ikke er så nøye med profettjenesten, så er det heller ikke så nøye med evangelisten heller. Er det det? Og læreren kan vi også skrippe ut litt. Så i stedet for at man drar ned den hellige ånden, så lar jeg heller erstatte det med masse musikk, underholdning, også det som klør i ørene. Du skjønner, det som kjennetegner en profet, han kommer ikke med det som klør i ørene. Og det er slik i dag som det var på Jesu tid, at når Jesus kom med sanningen, så ble de som var religiøse, for å si det sånn, de som hadde var med i en religionsdyrkelse. Her er vi med nøkken. Er du en religionsdyrker? For i dag så sier profeten til dere i dag. I dag har man kommet ut på ville veier, og man har en relasjon til en religion. Man har en relasjon til alt som ligger inne i religionen. Det er alle gjerninger som ligger inne i en religion. Det er bønnen, og det er brødsbrytelsen, og det er bibellesning, og det er alle ting som du kan gjøre her. Det er ikke noe galt å gjøre det, men hvis det er det som blir Gud din, det er galt. Hvis du bruker alt det jeg sa her, bønn og sånn, som er redskap, så er det galt. Men ikke som en endestasjon. Det må ikke bli målet at du skal gjøre noe og dyrke en religion. For du skal ikke ha en relasjon til en religion. Du skal ha en relasjon til Gud gjennom den hellige ånden og Jesus. Så det er dette som er forholdet. At er du med i en religion, eller har du et eget selvstendig liv med en relasjon til Gud? Det er egentlig et veldig essensielt spørsmål.
Hvem er det, du har relationen til? Er det til pastoren din, til menigheden din, eller er det til Gud? Nå skal du huske på det, at selv Bibelen er ikke endestasjonen for en kristen. Jeg kaller Bibelen bare for en verktøykasse. Du går inn i Bibelen og henter verktøykassen, og så bruker du verktøykassen for å reparere, eller for å komme i orden, eller med hva det som denne måtte være. Bibelen er en rettesnor. Bibelen er verktøykassa. Men Bibelen er ikke endemålet. Endemålet med ditt liv, det er at du skal komme ut av religionsdyrkelsen og komme inn i en relasjon med Gud, med den hellige ånd. Det er det egentlig det som er din. Og når du får koblet deg inn, som jeg talte om i den første serien, når du får lagt inn internetten din til Gud, så kommunikasjonen mellom deg og Gud begynner å gå. Begynner å pulsere frem og tilbake. Da er det egentlig ditt liv i Gud begynner. Fordi at i dag ser jeg den ene menigheten etter den andre. De går mer og mer inn i religionsdyrkelse. Kommer lenger og lenger bort ifra Gud. Og pastoren og presten og sånn, det er ikke det at de ønsker å føre folket vidt. De ønsker ikke at du skal miste kontakten med Gud. At du ikke lenger skal høre fra den hellige ånd. Presten og sånn, de vil ikke det. Men det er bare det at de følger ikke hva Gud, de følger ikke Guds tegning, hvordan en menighet skal fungere. Jesus har sagt det rett ut. Gud satte i menighet noen til apostler, profeter, lærere, hyrder. Det er det som, og evangelister, det er det som vi skal være. Og da er det så viktig at du får tag i innlagt internett til Gud, slik at du har en kommunikasjon med ham. Du kan få en kommunikasjon med ham. Og når du får den kommunikasjonen, når du oppretter den kommunikasjonen, så er ikke det så enkelt å få tak på. Det skal jeg komme tilbake igjen en senere. Du må følge med, og du må ikke glemme at du må begynne med serie nummer 1, og så må du gå 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7 opp igjen. Du må ikke hoppe over noen, ellers vil du ikke forstå dette som jeg holder på med. Så derfor så sier jeg til deg at når du har lagt inn den, det er da ditt liv i Herren begynner. Alt det du hadde før du får inn lagt inn internetten direkte til Gud, det kan du i stort sett si det rotte på tatt, det kan du hive i søppel. Det er ikke verdt noe så helst. Hva er det som er verdt noe? Det er når du får kontakten med Gud. Og det er ikke det viktigste det du sender opp, men det er det viktigste hva han kan få sendt ned. For når du tar imot det som Gud vil gi deg inn i ditt liv, og du begynner å handle på det, og du responderer på det, da er det du har begynt på det som vi kaller for veien til helliggjørelse. Og når du er kommet bygd opp, så du er kommet dit hen på et nivå i helliggjørelsen din. Og jeg skal ta noen runder bittegang om det litt senere. Når du er kommet opp på helliggjørelsen din, da er du kommet opp i et zone der du er kvalifisert til å begynne å gjøre noe for Gud. Det kan ta mange år. For meg har det kanskje tatt 20 år. Det er ikke noe som du kan ikke begynne med første dagen du er frelst, eller første dagen du blir koblet på her. Det er, du må gå en vei når det gjelder helliggjørelse. For noen kan det si etter 5 år, andre kan det si etter 20 år, og det kan ta tid. Men Gud tar deg inn i en helliggjørelse, og helliggjørelsen, den er med og gir deg enda større forståelse av hva Guds rike egentlig består av. Og den profetiske tjenesten, den er symbolisert i Bibelen som ørner. Jesus, det er jo løven. Vi har jo løven i våpenskjoldet vårt. Vi kaller jo regjeringen inne i Oslo, kaller vi jo for løvebakken. Så det er det gamle kristne som henger igjen, løven av jøder. Og så har vi ørner. Ørner spiser slangen.
Og vet du hva slangene representerer inn i åndeverden? Det er løgnene. Profeten spiser løgnene. Herrens sanne profeter spiser løgn. Og de overvarer løgnene. Og når de knekker og knuser løgnen, så kan sannheten komme inn i livet til folk. Husk på at djevelen er løgnens far. Og Jesus sa til fariseerne, dere har ikke sannhetens ånd i dere. Det sa han både til de skriftlærde og til prester og pastorer og synagogeforstanderne og alle som var, dere har ikke sannhetens ånd i dere. Og derved har dere automatisk fått djevelen som deres far. For det er ikke noe mellomting. Det som du slår på en lysbryter på veggen, enten det er lyst eller så er det svart. I åndeverden er det ikke noe sånn nøytral zone du kan bevege deg i. Enten er det svart, eller så er det lyst. Dette skal sitte til ettertanke med. Takk skal du ha.